Ok, da skal vi spille sangen Pappskalle pappa. Den går I tre grep. Og den har vi laget nå. Den går I C og A-moll. Det verset. Og da teller jeg 1, 2 og 1, 2, 3, 4 C, 2, 3, 4 C, 2, 3, 4 og A-moll 2 Så kommer refrenget som F-dur. 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1 C-dur. 1, 2, F-dur igjen. Og F-dur 2, 3, 4 og F-dur 2, 3, 4 og C-dur 2, 3, 4 og C-dur 2. Så refrenget altså F, to takter, C, to takter, F, og C. Så vi, der, verset C og A-moll, refrenget F og C. Skal jeg spille hele? Litt usikker på om jeg skal synge tekst, for da kan noen som kan bli støtt, sånn med tanke på at det er lett å bli krenket og sånn, så da holder jeg meg unna teksten, jeg bare nynner melodien, så kan man få lov så kan man få lov å finne på melodi selv. Men sangen I utgangspunktet så det en pappskallepappa, det nok ikke noe Det ikke noe spesielt rosende titel av farsrollen, men nå det noen kunstnere her som har vært med meg, og da har de blitt enige med at den skal hele pappskallepappa. Så da vi I gang med 1, og 2, og 1, 2, 3, 4, og pappskalle 2, 3, 2, 3, 4, og A-moll 2, 3, 4, og A-moll 2, 3, 4, og C-dur vers fremdeles, og C-dur Og 1, 2, 3, 4 Og 1, 2, 3, 4 Og 1, 2, 3, 4 Kan man finne på egen tekst Papp, skal du pappa Nå må du slappa Ny på hele gangen igjen 1, 2, 3 Og papp, skal du Kjøpa, yeah. Lykke til. Du god på gitar. Du låter så bra. Du god på gitar. Det låter så bra. Så bra du god på gitar Det låter så bra